Da det dunkle rommet ble lyst opp av det første lynet, begynte hun å telle. 1001, 1002. Drønnet som fulgte var så intenst at Magdalena snappet etter luft. Da neste lyn kom, fulgte tordenskrallet på bare et sekund senere og var enda høyere enn det forrige. Hun klemte armene rundt overkroppen. Gåsehuden føltes knudrete under håndflatene. Hun dro til seg det rutete pleddet som lå over armlenet på gyngestolen, og la det rundt skuldrene. Da det tredje langstrakte skrallet døde ut, kjente hun mobilen vibrere i hånden. «Jens, fotograf», stod det på skjermen. «Vekket jeg deg?» spurte han. «Ikke akkurat», svarte Magdalena og gikk tilbake til vinduet. «Har det skjedd noe?» «Ja, det brenner i en villa i Hageelven i Kjelsåsvegen. Huset er nesten overtent, de tror det er minst én person igjen der inne.» Magdalena hørte opprørte stemmer i bakgrunnen. «Jeg kommer med en gang», sa hun og slapp pleddet i gulvet. Hun kjente den stikkende brannlukten allerede før hun passerte samfunnshuset. Da hun svingte inn i Kjelsåsvegen, så hun først røyken som bølget mellom husene, deretter den overtente trevillaen i skogbrynet. Hun parkerte langs veien, men ble sittende med hendene på rattet. Ved siden av brannbilene et stykke lenger framme sto det noen ungdommer og hang over syklene sine, og i vinduene rundt henne var silhuettene av naboene synlige. Magdalena klarte ikke å slippe huset med blikket. Herregud! Hele veggen på baksiden så ut til å være rast ut, og svart røyk veltet ut av de knuste vinduene mot veien. Over teglsteinstaket bølget tynnere blålig røyk, og flak av trevirke fra fasaden svevet i luften som enorme konfettibiter. Hun hadde aldri sett noe lignende før. Først da hun fikk se Jens Sundvall komme gående mot henne med kamera over skulderen, åpnet hun langsomt døren og steg ut. Heten slo mot henne, og røyken fikk tårene til å renne. «Så fint at du kunne komme», sa Jens og hostet. Han var sotete på haken og hadde et mørkerødt sår i pannen. T-skjorten så fuktig ut. «Du blør», sa Magdalena og pekte på sitt eget øyebryn. Han kjente forsiktig på såret og kikket deretter på fingertuppene. «Jeg sto nok litt for nær et av vinduene da rutene gikk. Det går bra.» Jens, som vanligvis klarte å holde seg uberørt på de fleste ulykkesteder, så blek og sammenbitt ut. «Ambulansen kjørte for 10 minutter siden. Brannskadene hun hadde, fy faen!» Han tørket seg pannen med håndbaken. Et stykke takblikk kom seilende gjennom luften og landet med et smell på gressplenen. «Miriam Fransson, vet du hvem det er?» spurte Jens. «Ja, det gjør vel de fleste, men jeg kjenner henne ikke.» Magdalena begynte å småløpe i retning av brannbilene. Jens fulgte etter. «Miriam Fransson. Et halvglemt bilde av en yppig tenåring med tupert hår og mintgrønne plastøreringer dukket opp. Da Magdalena var 13 år, satt Miriam i kassen på Domus og var det kuleste mennesket hun visste om. «Spørsmålet er om hun overlever», sa Jens. Han måtte nesten rope for å overdøve knitringen fra ilden og den fresende lyden av vann som møtte flammene. Magdalena grøsset til tross for varmen. «Var det så ille?» sa hun og fant blokk og penn i vesken. Jens nikket. «Ja, så ille var det»,